Sommerens prosjekt var altså å sykle over Alpene fra øst til vest. Men når vi landet på flyplassen i Ljubljana, så manglet det 3 ganske vesentlige gjenstander. I'm calling to check out some bikes. We have lost 3 bikes. Så da endte vi opp med å bli turister i Slovenia, hvor vi i tillegg til et meget forfriskende bad, blant annet fikk prøvd en skikkelig fancy restaurant. Blekksprut kokt i lammefett. Det høres kjempesykt godt ut. Men den som venter på noe godt. Fyllingbart! Hva ønsker du deg? Sykkelen over. Og det ønsket ble heldigvis oppfylt på dag 2. Ok, annet. Her er fint. Alt er bra. Thank you. Og som barn på julaften kunne vi endelig åpne pakkene våre. Her har jeg en sykkel, Eddie! Og så var det egentlig bare å tråkke turen i gang. Og vi skjønte rimelig raskt at vi hadde truffet nok så bra på valget av noen av stiene. Fy faen. Sykehus! Det var rått, ass. Jævlig fett. Det var så drøyt, da. Går det an å kose deg mer? Er du klare? Ok, kjør! Den nye kjekkassen i turfølget var Amund, som hadde solgt seg inn i gruppa som en villmarkens sønn, som kunne bidra med praktiske gjøremål. Det var vanskelig. Men jeg vet ikke om han helt skjønte hva han gikk til, da han takket ja til å bli med på tur. Det er klokka 10:30. Når begynte vi i dag? Vi begynte vel cirka klokka 9. Vi er rimelig mørhalka, men det som er fint å tenke på er at dagen i dag enda jævligere. For det ble noen lange dager. Som førstereisgutt fikk Amund også sin dose uflaks med mekaniske problemer, og måtte ved 2 anledninger benytte seg av alternativ transport. Kjørte Italia rundt med buss 2 ganger for å få fiksa bosset. Men jeg tror han fikk nok høydemeter likevel. Det viste seg også etter hvert at Amund hadde en skjult agenda med hele turen. Frivillig blitt med på opptur. Det er jo mye fordi at da kan jeg spise så mye kake jeg bare vil. Og det ble mer enn bare kake, for å si det sånn. Mat var et gjennomgående tema på hele turen. Sultan! Kom igjen da. Kom igjen da. Tror du kommer til å bli mett nå, Andreas? Ja, jeg tror det kommer til å spy, jeg. Men næring kan jo også inntas i væskeform, som gjør det noe enklere å dekke dagsrasjonen. Amund gled perfekt inn i gruppa, og når man lever så tett på hverandre i 2 uker, så blir man bokstavelig talt ganske sammensveisa. God natt. God natt.
Siden dette var en ganske lang tur, hadde vi planlagt ruten slik at vi stort sett syklet opp asfalt og ned på sti. Og syklistene vi møtte underveis, gjorde vi til statister. Men så kan det ha noe å gjøre med sammenligningsgrunnlaget. For det var nok kun et fåtall vi skremte med tempo vi holdt oppover. Utover i turen begynte også totalbelastningen å gjøre seg gjeldende for gruppas medlemmer. Shit. Helt i kjelleren. Det bra jobba. Jeg har kjørt selv, jeg. Det godt å tenke om vi faktisk skal oppover det der. For det ikke alt som gull og grønne skoger på disse turene. Mange av de stiene som ser fine ut på et kart, ikke nødvendigvis like sykkelvennlige i virkeligheten. Noe for eksempel denne stien et godt eksempel på. I tillegg blir det jo noen uforutsette stopp, samt at det kan regne en del i Alpene. Men jeg tror ikke akkurat noen av oss følte seg som et offer underveis. For når vi endelig kom på toppen og var klar for å sette utfor, var det alltid god stemning i gruppa. Fett! Jævlig kult.
Ok, da er det siste klatringen på Alpetraversen. Veldig fint, men også litt deilig. Og til slutt suste vi inn til Sjur, som var reisens siste destinasjon. Her ventet 2 breie og 1 smal pappeske på oss, som satt sine permanente spor hos en av deltakerne. Nei! Er det mulig? Men alt i alt, når vi slepte pappeskene de siste 2 kilometerne mot togstasjonen, tror jeg vi alle gikk med en ganske god følelse. For tiden bort brukte vi på å starte planleggingen av neste tur.